Ja, jag heter Oliver, kommer ifrån DeFi, där jag jobbar nu med öppna data och informationsförvaltning. Bara lite nyfiken på vad som är, kan ni också är här. Hur många utvecklare? Som sitter här på plats. Och hur många jobbar i offentlig sektor? Hur många är det som har varit inne på data.norge.no? Nej. Ganska bra. Ja, alltså som kort om mig så råkar jag veta lite hur du kan ha mig. Bakgrunden är master i programvaruutveckling här för Bergen, UB och HIB. Men nu jobbar jag som rådgivare i DeFi, så det är inte egentligen programmering, men det finns alltid några möjligheter till att programmera lite inemellan. Så jag jobbar på IT-avdelningen på UB och öppna data under studietiden. Ellers, lite som praktisk, du kan gärna ställa några spörsmål undervägs till det jag snackar om eller visa. Hvis dere har spørsmål om noen annen enn det, så kommer dere kanskje til det senere. Hvis ikke, så håper dere stikker det bak øyre og tar det frem på slutten. Og slides blir lagt ut etterpå, etter fordraget, i tillegg til videoopptaket. Så, jumped over med innhold, åpne data, hva og hvorfor. Og så noen døm på bruk og verdiene med åpne data. Og så litt om hvordan jeg tar i bruk. Litt finne data som åpner. Litt om bruken. Noe teknisk på datahotellet. Derunder da også lisenser. Hvordan kan man få tak i data som ikke er publiserte. Og i den sammenhengen da litt om lover og regler som gjelder. Så litt hva som skjer. Hva gjør de for? Hva står det med åpne data i Norge internasjonalt? Så først bare litt kjapt om DeFi og et kjapt eksempel. Dere kjenner sikkert til DeFi, IT-direktoratet om dere vil. Så vi har blitt en del tilsatte etter hvert, og vi holder til to steder i Oslo og Leikanger. Og vi fire i åpne data-gruppa jobber i Leikanger, som dere ser bilder her i bakgrunnen. Og det er statsforvaltningen som er primære målgrupper, så vi er ikke så mye inne på kommunene. Men vi i åpne datagrupper har også oppgave å kommentere eller pådrive forbruk av åpne data. Så da skal vi for eksempel med dette da, fortelle om åpne data. Et eksempel dere sikkert kjenner godt til, Meteorologisk institutt, der var jo blant de første i Norge til å gjøre dataene sine tilgjengelige. Det synes vi var noen tullebukker, så er jeg direktøren for Meteorologisk institutt. Jeg fikk en del tid når jeg begynte for 10 år siden, eller 8 år siden. Og her fikk jeg da en internasjonal pris for arbeidet. Og resultatet kjenner dere mye til med GIR og andre tjenester som paint.no. Og det er også en kiosk-kjede som gjorde en integrasjon mot værdata, slik at i bemanningssystemet der så kunne jeg se at ja, om 2 dager så er det fint vær. Da må vi oppbemanne kioskene på stranda. Det er jo stille. Ja, så litt hva med åpne data, hva det er, hva det ikke er. Ulike klassifiseringer og hvorfor åpne data. Definisjon. Åpne data er fritt tilgjengelig for bruk og viderebruk av alle, både mennesker og maskiner. Dataforvalteren kan ikke kreve mer eller bare enn å bli oppgitt som kjelde. Det er en kort definisjon, så kan du utleie veldig mye for den. Så, og når vi snakker om en del offentlige data, så får vi alltid høre at ja, men dataene våre er jo åpne. Det ligger ute på nettsiden vår, i en pdf. Men det er ikke åpne data. Vi må være fritt tilgjengelige. Henter du noe på nettsiden, så vet du ikke sikkert om opphavsrett gjelder, eller du har lov til å bruke det. Så derfor har du på en åpen lisens, som sier at du kan bruke det fritt,
till det rollista, inklusive kommersiell verksam. Och i det så ligger det också att det är gratis som stannar oberedningarna. Maskiner, att det må være maskinlesbart, det har vi jo. Det betyr ikke bare at det legges ut i maskinlesbart format, men at det er strukturerte data. Her er et eksempel på et datasett som er strukturert. Det er for Stavanger kommune og skulderuta. Dere ser jo standard CSV, overskriftsrad, følger god struktur. Men du kan også ha andre datasett i CSV som ikke er like maskinlesbare. Hvordan vil du parse denne maskinelt? Her også er skulderuta, men ikke like maskinlesbare. Dataforvaltere, hvem er det? Og det er hovedsakelig snakk om data og informasjon for offentlig sektor. For dataene er jo finansiert av samfunnet, dataene er forvaltet av på vegne av samfunnet. Informasjon, slik som Meteorologisk institutt, kan være nyttig for andre også. Offentlig sektor hverken kan eller skal gjøre alt selv. Det ene er på kapasiteten, men også de gode ideene. Så det med å legge ut åpne data, det er en måte å gjøre offentlig informasjon tilgjengelig for viderebruk. En annen måte å gjøre det tilgjengelig for viderebruk kan være, er for eksempel at vi har lover som sier at hvis du ber om innsyn og får utlevert et datasett for offentlig sektor, så er det lov til å viderebruke det. Akkurat som med åpne data. Men hvis du skal be om innsyn og få ut et datasett, så må du først vite at det finnes. Så det beste er da å få lagt ut som åpne data. Får du ut offentlige data, så er det vanligvis gratis, maksimum til kostpris, med noen unntak for data der det er pålagt krav om inntjening. Så trafikklyssystemet, alle greier, fine klassifiseringer av hvor åpne dataene er. Det har grønne som er åpne, kan deles med alle. Gule er avgrenset, kan deles med andre offentlige verksender, gitt at det har lov hjemme eller rett formål. For eksempel folkeregisteret, som man kan dele på tvers av offentlig sektor og også andre. Røde data, lukka, for eksempel sensitive persondata. Så åpne data har man nå nede i grønne, men det er naturligvis kjent å se mer av etter hvert, er samtykkebasert deling. At du kan få tilgang til dine egne data som er sensitive, og kanskje også muligheten til å gi tredjepart tilgang til din data. Skjønner du det? Det er interessant å se. Så, 5-stjernes ratinger, som kanskje dere har sett før, forhåpentligvis. Begynner på nederste her, så har du data. Det er en åpen lisens på den, men det er PDF, og det er ikke maskinlesbart. Går du et steg opp, så har du det maskinlesbart, men i et proprietært format. For eksempel gamle versjonen av Excel-formatet. På steg 3 så er det åpen format, som for eksempel CSV, eller JSON, eller XML. Det er to neste steger, da beveger den seg inn i lenka data, bruk av URI-er, og ytterligere lenking til andre datasett. Så det vi i DeFi tilrår er at den kommer seg opp på trinn 3 her, hvis vi skal snakke om åpne data for offentlig sektor. Så har en ulike typer distribusjoner. Og her er det litt en sånn, hva er verdien av åpne data? Hva av disse typerne er mest verdifulle for dere, hvis dere skal bruke et datasett? Det ene er at du kan laste ned datasett, CSV-fil for eksempel, eller du har et API for tilgang, eller du har noen tjenester der du må inn i et webskjema og gjør noe valg for å få generert en fil du kan laste ned. Det er jo fint for ikke-programmerere,
eller journalister for eksempel. Men kanskje ikke så nyttig hvis du vil automatisere tilgangen til dataene og stadig hente oppdaterte data. Og vær også obs på API. Nevnte åpne data, at du har en åpen lisens og så er du fritt kan bruke deg. Men vilkår for API kan være ganske annerledes. Så, hvorfor åpne offentlige data? Deler jeg med tre grunnene. Opplyst demokrati, næringsutvikling og verdiskaping, og effektivisering og innovasjon i offentlig sektor. Så, da skal dere se et par dømme på bruken og verdiene. Og opplyst demokrati, gjennomsiktighet. Et godt eksempel her jo datajournalistikk, der de ser analyserer store datamengder for å finne informasjon. When you see it. Infografikk, som dere ser et eksempel på her, og visualisering. Vi starter med interaktiv visualisering også. Et eksempel er noen som har fått med seg Bergens Tidende, fått inn luftkvalitetsmåling. Ja. Så det har du integrert i, her har jeg hentet ut fra en artikkel. Jeg hentet det fra Norsk Institutt for Luftforskning. Og da er det ikke helt åpne data enda, men går dere inn på luftkvalitet.info, så kan dere be om tilgang på API og historiske data om ikke. Så det er veldig nyttig når man kan få ut disse dataene. Så tenkte jeg å fortelle dere litt om Bergens Tidende case. Det hadde et stort prosjekt i 2013. Ja, så litt av bakgrunnen var at i vanskelige tider så må staten ta en kritisk gjennomgang av aktiviteter og kostnader. Det var straks for valget dette her. Og i Norge så har vi vært mye skånet for variasjonene i økonomiske nedganger. Og hypotesen til BT var at i Norge var det i stor grad sløst med offentlige midler. Så de studerte statsbudsjettet veldig nøye, hadde en av sine eksperter så på dette i flere måneder, så var det om innsyn for å få utlevert utgiftene til alle departementer, det er sånn 15 ulike departement. Det var en stor jobb. Det ble tidligvis nektet for å utlevere i format de kunne redigere, så det ble en del pdf-er. Men jeg fikk tak i alt dette her, satte det sammen, bearbeidere, putte det i et base av retningskapsdata, og lagde mange saker på det. Du kan lese med den metoderapporten for å se alle detaljene om prosessen og hvor det gikk. Men dette er jo da ikke åpnata, det er innsyn. Så det er et par år siden. Men det med offentlig utgift er noe som likevel er på vei. Det er noe som kommer til å komme mer av data tilgjengelig. Så en av sakene Bergens Tidende lagde var denne her crowdsourcingen, eller nettdugnaden på godt norsk, der leserne til Bergens Tidende skulle vurdere enkelte utgiftsposter og si er dette interessant eller ikke. Så i løpet av 3-4 dager så alle 9000 postene vurdert av minst 2 lesere. Det gikk mye kjappere enn Bergens Tidende hadde sett for seg. Og så tok det disse flaggene som interessante og så nærmere på det. Det er dypere. Andre dømmer på gjennomsiktighet, økonomitall, visualisere det. Her er budsjettet for Oakland i USA visualisert med et Sankey-diagram. Så du ser inntekter til venstre og utgifter til høyre. Du får en viss følelse av hvor pengene går. Har du mange små poster, så kan også et tree map gjøre susen. Dette er Obama sitt budsjettforslag for 2012. Så hvis du ser her borte, så er det treasury. Her er interest on the public debt. Så det er rentene på lånet i USA. Den er ganske svær.
En kommune har lagt ut budsjettet sine, et par andre kommuner. Jeg vet foreløpig ikke om noen som har gjort visualiseringer på det, eller analysert over tid og slik. Denne dømme holder vi om. Hvor mange her er det som har vært inn og sett på deg? Ganske mange. Bra. De bruker data fra Stortinget, avstemninger, og så setter det seg inn i sorterer og setter inn i sammenheng med sakene. Så hovedtjenester de begynte med er jo holde de ord. Der du kan gå inn på enkeltsaker og se om det politiske partiet har holdt ord. Har de stemt i henhold til det de har sagt i partiprogrammene sine. Her er det for 11 måneder studiestøtte. Du ser hvem har holdt ord eller ikke. Og Høyre har til og med lagt inn en kommentar for å forklare hvorfor de ikke har holdt ord ifølge oversikten. Sagt i salen er en annen tjeneste, der du kan søke på stikkord, se hvor ofte det blir sagt i Stortingssalen. Du kan se hva parti som sier det oftest, og hva representanter. Og ikke minst få se utdrag av teksten av innlegget, og se konteksten og sammenhengen der er blitt sagt i. Og det siste så kom mot tidligere år i enighetsmatrisen, der du ser hvem som er mest enige og ikke. Mange er kanskje ikke overraskelser, men likevel interessant å se. For eksempel her hvordan det påvirker hvor enige de er når de sitter i regjering, eller ikke. Så det bruker data for Stortinget. Oslo kommune, nytt byråd i høst. I programmet her så står det, eller byrådserklæringen, står det at alle etater skal gjøre tilgjengelig verdifull data for publikum på DIFI sin åpne dataplattform, som de kaller det. Så da kommer nok en del interessant etter hvert. Driver med et smart city-prosjekt, vet vi i alle fall. Men så skal det informasjon om saker, forslag og stemmegivning bystyret enkelt tilgjengelig i form av strukturerte data. Så det kan bety at du får en holde de ord på bynivå sitt. Det kan bli ganske spennende å se. Næringsutvikling og verdiskaping. Her er det blitt hvem er verdien av åpne data? Hvem er det for? Så klart for private personer eller verksamhet er det jo verdifullt å kunne bruke åpne data for det offentlige til å lage helt nye ideer eller forbedre det en allerede har. For det offentlige så er det mange andre gode effekter også. Du kan få tilbakemelding på dataene dine. Og så klart for samfunnet at du får en merverdi på de dataene du allerede har som er betalt over statsbudsjettet. Næringsutvikling og verdiskaping, så begynner vi med en kjapp video som viser en helt ny tjeneste. Jeg vet ikke om du har noe lyd der. Tja! Det er ikke veldig farlig, så det er musikk, men den passer veldig bra. Så. Nei, ikke med... Du får nyte den stillhet. Tankfab, jeg kan få en liten bit av noe til Peisella. Veldig, veldig kult. De har naturligvis brukt data fra kartverket. Kartverket sin data er jo veldig etterspurte. For et par år siden var det mye i media, folk etterlyste dem. Kartverket hadde jo inntjeningskrav, så da måtte jo deres overordnede organ flytte om litt penger og si at nå kan dere få gi det ut gratis før de kom dit.
Så här är en del av datan där jag har gjort tillgänglig igen. De flesta datasätt är minst möjlig bearbetad, så att möjligheten är öppen för att lagra den väl. Det kräver gärna att det sätts in i geodata, standard och formater, hur det här fungerar och hur man brukar den. Men möjligheten är ju större när det inte är för hårt bearbetat. Så jag har ganska många filer för fil och data till nedlastning. Jag har också ett par tjänster som du kan plugga rätt in i en webapp eller något annat du vill lage. Ett exempel är cache-tjänster för kartflyset. Du kan bruka ett par olika kartbakgrunder. På kartmarken som du ser här. Och du får upp byggningen när du zoomar in lite närmare. Både Norges kart och matrikelbakgrund. Och så är det då att putta på egna ting. Detta är en liten webapp jag lagde där. Den är lagad med Leaflet JS-biblioteket som är väldigt gott att bruka. Så jag har byggt ett instick som ligger på GitHub så att jag får in kartflysen. Och några andra instick för att få in data. Så här har jag plottat in kyss sina hållplatser i detta tillfälle. Nej, det sa det inte att öppna data. Helt annat. Jag ska ta oss på om. Du kyss är ju ett kyss på ja. Det är inte det staten som... Jo, det är omfattat av offentliga lov. Jag ska komma tillbaka till den och så kan jag gärna spöra det. Men det är inte det ett externt sällskap som äger de datorna? Är inte det det som lite... Ja... Är det ett externt sällskap? Är inte kyss som äger datorna? Det är... Dessa här är infodisplayerna till kyss och... data, alltså databasen som brukas för kyss.no på givet information och sånt. Allt det kommer från ett kanadisk sällskap eller någonting. Datagrafik. AS eller något sånt. Det är inte då det källdata blir lagrad. Nej. Det är bara exporterat till data. Men det är om det är de som har köpt det och har ägarskapet till det. Det är inte så inte vet om det. Det är min syn på datorn, eller? Be om insyn på samtidsdatorn, jag får be om insyn på samtidsdatorn, jag vill insyn ofta. Jag skrev en mastergrad om att öppna kollektivtrafikdata, så då fick jag lite extra tillgång och kyss i den förbindelsen. Så vi kan komma tillbaka till det. Ja, så... I alla fall, Leaflet jobbas. Väldigt käckt att laga. Kartjänst och plotta in geodata enten det håller plassen eller offentligt toalett i Bergen. Och kartverket har också ett API för att slå upp stadnamn och postadresser och få ut kartkoordinater som också kan bruka. Hvis du gluer på flere mer bruk av kartverkets data, så kan du se på nettsiden deres. Det har jeg samlet en del demoer på app og tjeneste som bruker dataen deres på spennende måter. Så tänkte jag, ska vi köpa namnet biocaching? Det är en idé som kom upp under Hackathon.no, hackathon hos Kraftverket i fjol. De brukar data från Artsdatabanken, som du kanske ser av bilder här med pinnsvinnet. Och jobbar med att laga en app där du kan gå runt i naturen, ta bilder av noe, og så slå opp hva er det jeg har tatt bilder av og finne ut av det. Kanskje du kan få ekstra mye poeng hvis du observerer en sjelden art. Og dermed lære mer om naturen, og sende inn observasjonene. Så får Artsdatabanken og myndighetene og andre som er interessert i hvordan det går med artene, mer data om hvordan det står til. Så det var en av vinnarna på Hackathon.no. Här ser du dig i Finland på en konferens som heter Slush, stor innovations- och grundarkonferens. Där var jag också var vinnare. Vann väl en 50 000 som jag kunde bruka till ja, det jag ville, men jag jobbade alltså vidare med idén. Det var också en annan norsk applikation som också gick till topps här. Så det är jag såklart väldigt stolt över.
Ja, nice utveckling av verdiskapning. Inte bara nya appar eller tjänster, men kan också förbättra det existerande. Vi brukar grundlagsdata. Finn.no är ett dum på något som brukar mycket alltifrån kraft och postadresser och kommunindelningar i sina tjänster. Så ett koncept som heter cognitive drag eller kognitiv friktion. Alltså, ska du göra ett land, fylla ut ett schema, du må ha 15 musiklick för att komma igenom den operationen, så är det mycket friktion. Du kan förenkla det och få det ner till 3-4, så har du ju lavare friktion. Så en måte att få mindre kognitiv friktion kan vara att du istället för att fylla ut all information om din organisation kan du ha en tag på hand, autofullföra och få upp besöksadressen. Det var en case med där en skulle laga ett register över hjärtestartare. Det är som regel placerat hos drifta organisationer. Istället för att fylla in allt detta här så kan du då bara göra uppslag mot DNS-registret. Och då reducerar du gärna talet på felskrivna adresser också. Det får vara korrekta adresser som du igen grejer att slå upp med rätt kartkoordinater. Brunnesundregistrarna, de är talvis det mest brukte datasettet med 4-10 miljoner API-kall i måneden. Av de datasett vi har på datahotellet DeFi så är det 95% av trafiken är Brunnesundregistrarna. Ja, det är väldigt många som har integrationer kopplade mot egna system. Är du en organisation så har du leverantörer, du har kunder, då är det gärna att vaska mot registret för att få uppdaterad information. Eller kanske vet du om någon skulle gå konkurs, så kan du söka för mer intresse. Norsk reiseinformation, lite gott bevarat hemlighet. Hvis du vill ha rutene till kyss, så kan du hämta det ut härifrån. Det är en nationell databas som är över 200 reseselskap i Norge. Alla planlagda rutter. Och det är alltid från buss och båt och tåg och till och med fly finner du inne där. Så hvis du hämtar ut hela listan över hållplatser så finner du väldigt många hållplatser i utlandet, utländska flygplatser. Men det tog likväl ett och ett halvt år efter att det var tillgängligt för någon då lagde en nationell reseplanering. I fjol sommar så kom Robert Sasak här i Bergen, lagde norgesruten.no där du kan in och söka hjälp av datan i nationella databasen. Så då kan du söka från Bergen till en lekgång i Sognfjorden för exempel och få upp förslag som involverar både båt och buss och till och med flyg. Lite kort att flyra. Ett par månader efterpå så kom också NSB med tider.no som man kan gå in och söka på. Så jag syns jag får lite pussigt, tog lite tid. Jag tänker att det betyder att när du känner spännande nya dataset så är det ju möjligheter för dig som har lyst att laga något spännande med nya dataset. Så till slut är ett exempel från Bergen. Suncurves.com, det är två meteorologer här i Bergen som lagde den tjänsten för ett par år sedan där du kan in och slå på egendomen din och se när typ på året har du sol. Så detta är bara en specifik dag, positionen är mitt i Lille Lungåsland. Men tanken är då att om du ska sälja eller köpa egendom eller bygga så kan du checka upp hur mycket sol du får. För det brukar högda data från kartverket till att finna ut hur fjällan kommer i början. Har du högda data på byggningen också? Då må man nog in i egendomsmatriken. Och då är inte det öppna data känd i alla fall. Så, jo, sen så ligger det fast i centrum. Men det är ju inte höjden på det. Jo, i centrum. I alla fall i högsta byggningen. Det är ju många som är. Men de har väl lagt det någon som har lagt som hur lönsamt är solcellerna på taket. Då har de gått på vinklingar på taket i tillägg hur mycket soltimmar. Kult. Den
Men jeg får lenke etterpå, så jeg kan... Da har du jo flere folk som spiller inn og studerer og sånt da. Men da kommer du bare inn på byrå og se hva som har vært der før. Ja. Så da kan du jo finne ut, hvis jeg har installert et sånt solcellepanel for et år siden, om ikke strømmer det jeg genererer på. Tøft. Så det anbefaling for hvordan... Hvor stor du trenger etter noen real for tak og... Stille. Ja, det er... Men gjerne plukke opp lenker for deg etterpå. Så det var en nice utvikling og verdiskaping. Så den siste kategorien, effektivisering, innovasjon, offentlig sektor. Innen det offentlige sektor, på 90-tallet, NVE og Meteorologisk institutt utvekslet data. For eksempel NVE skulle ha meteorologiske data. Da hadde de egne kontakter for datautveksling, og jeg vet ikke om de sendte det på floppy diskett i posten eller hva. Så da gikk det jo med masse tid. Så i dag så går NVE bare rett inn på Meteorologisk institutt sitt API og henter det de trenger. Kan du bruke tider på andre ting. Også innovasjon. Det smarte Hovra jobber ikke hos oss, de jobber gjerne andre plasser. Og har du masse smarte her, så er det alltid som noen andre en annen plass som finner på ting du ikke gjør. Og det er jo relativt få av verksamhetene i offentlig sektor som har som kjerneverksamhet å lage programvare og apper. Der er det også noen som kan bidra. Et døme på å bruke offentlige data. I Aarhus, Danmark, la biblioteket ut data over når tid det ble levert inn og hentet ut bøker, hva tidspunkt og på hva bibliotek. Så da tenkte jeg, vi vet ikke helt hva vi skal gjøre med dataene. Før en student da tok og visualiserte deg. Så da kunne vi da gå litt inn i dataen og se, kanskje vi skal utvide åpningstidene, eller hvor kan vi kutte ned på åpningstidene hvis en må spare. Og Bergens mest etterspurte datasett. Var litt inne på det i sted. Ja. Her et par poster på Rettevis artikler og Facebook, der folk spør etter data fra Skyss. Så litt, bare kort nevne masseoppgaveskrev. Den ligger nå ute, så noen kan titte på den. Tenkte ikke gå nærmere inn på den her. Du kan gjerne slå den på etterpå. Jeg vet ikke om det er noen konkrete spørsmål der, eller... Vi gjorde jo et forsøk for noen år siden på kontakt i Skyss sine data, men jeg husker men ikke det positivt. Jeg tror det ligger vel holdeplattformen, det ligger vel i nå, det ligger vel i VG-databasen. I den, i hva? Ja, jeg tror ikke det er ute, men det er holdeplassene. Holdeplassene, ja. Den var ikke åpen på den tiden, så var det ikke den. Det var jeg forsøkte for noen år siden. Statens vegvesen, Nasjonal Vegdatabank, NVDB, det er jo den autoritative kjelden for hvor finnes holdeplasser. Ja. Men jeg har ikke informasjon om det går en bussrute på den holdeplassen eller ikke. Da må du krysse koble dataene. Men det er jo interessant. En del av kollektivtrafikkselskapet sliter med det at de er ikke oppdatert på holdeplasser. Plutselig blir det bygd en ny, eller det blir endret noe. Fordi de har ikke fått satt opp en integrasjon mot vegvesenet. Så, ikke sant. Ta gjerne en titt på den hvis dere kjører på Skyss. Skyss sine system er bra dokumentert inn i dag. Skyss har gjort mye bra, men det er dessverre ikke åpent enda. Så. Bruk på tvers av offentlig sektor. Den litt tradisjonelle åpne datatankegangen er at vi i offentlig sektor gjør data tilgjengelig, så skal private lage apps for oss, fordi apps er veldig inn. Men det er jo veldig bra. Det er mye bra som vi lager, men det er viktig også å tenke den bruken i den i offentlig sektor, en del kan dele data. Da får seg NAV-informasjon fra Skatteetaten, kanskje de kan automatisere tjenester og gjøre den enklere, at du bare får
tildelt rättigheter istället för att driva mot att söka om det. Så då kan NAV få en gevinst, men kostnaden att göra data tillgänglig och tillrättelägga ligger kanske hos skatteetaten. Olika siloer, och då får du lite ett problem. Det är i alla fall aktuellt när det gäller lite mer lukkad data. Till sist, data är inte data. Det är inte nödvändigtvis bara en JSON-klump eller CSV-fil. Vi har också lite andra exempel. För exempel som här för Trondheim kommune som la ut en digital 3D-bymodell i höst, med en 35 kvadratkilometer till nedlastning. Och det rant in med kommentarer på uppföringen på datanågen och där folk som vill ha det i andra format och det är forskjellig. Så det var kjempepopulært. Så det kan du bruke enten med bygge om på huset ditt i Trondheim og lage en skisse på det, eller lage et spil eller omvisning. Masse muligheter der. Eller kanskje du bare har lyst til å se hvordan det ser ut hvis du setter inn en skyskraper midt i byen. Så det er kommunen som har laget selv faktisk. Neste på posten er hvordan du bruker åpne data, hvor finner den deg. Jeg skal vise litt på datahotellet til DeFi, der en del offentlige virksomheter har distribuert sine data. Hvordan får du tak i data som ikke åpner enda. Og litt om lisens og lov og regler. Så er det jo litt sånn høne legge. Hvor begynner du? Har du en idé, og så finner du dataen du trenger, eller har du et datasett, og så kommer du på en idé? Du vil som regel gjerne komme til et behov for en nyttig tjeneste eller en app eller annen bruk av dataene. For nå er jo det meste teknisk mulig å gjøre. Så da er jo spørsmålet om en bør gjøre det. Du kan ha en idé, finne datasett, eller du kan møte med en organisasjon. De tror jeg har noe spennende data om dette temaet. Eller du kan finne et datasett som passer inn hvis du skal lære noe. Eller du bare er nysgjerrig. Kjapt data nå gjennom, en del av dere har vært inne på det allerede. Vi har en fil der du kan se det nyeste publiserte datasettet. Så den kan du også få på RSS hvis du får varsel med en gang. Vi har RSS-varsel på selv internt for å følge med på hva som blir lagt ut, siden det er selvbetjeningsløsning der andre etater kan gå inn og publisere varsel. Nyeste datasett, eller du kan gå inn via organisasjon, eller du kan slå opp på datasett via tema. Det har vi nettopp lagt inn om til ny temaindeling. Så når du først kommer inn på selve datasettet, så står det da nærmere beskrivelse hva det er for noe. Litt om datasettet, hva lisens som gjelder, hvor ofte det blir oppdatert, om det er kanskje et utdatert datasett. Sånn at du vet om det er fremdeles gyldige data. Og kontaktinformasjon, ikke minst, hvis du vil kontakte deg. Du har spørsmål, du melder frem feil, eller annet. Og helt nede under der, så er det da lenke til distribusjonene av data, hvor du kan laste deg ned. For DataNorge.no, det er en dessverre litt utbredt misforståelse. Det ligger ingen datasett på DataNorge.no. Det er kun beskrivelsene, det er kun metadata. Vi har også disse applikasjonene som bruker... Ja, spørsmål? Etter disse er det aktivt. Ja, det er helt rett. Vi DeFi driver jo DataNorge nå, og litt andre. I tillegg så har vi en pådriverrolle både overfor offentlig sektor til å følge opp og spørre etter datasett. Og på det rollet for å drive frem bruk av åpne data. Så vi har en liste, jeg skal ta et kjenn til deg, hvor du kan tipse oss om det. Her kan du også la deg inspirere av hva andre allerede har laget med åpne data. Og det er litt traust siden akkurat nå, det er ikke mulig å laste opp bildet. Jeg tror vi gikk tom for tid. Allokert tid hos utviklerne før vi fikk til denne funksjonen. Men det skal vi ta og pusse opp nå i løpet av året.
Vi har RSS for nyeste apper, men ikke API for liste av appene. Men det er API for liste av datasetter. Det bruker jeg masse selv i jobben for å ta ut statistikk og oversikter og sånt. Så, men det kommer nok til å bli bytt ut i løpet av året. Her er linken til RSS-feederen, for dere som er interessert i den. Så ligger ikke data på data noe enda, men datasett, en del av datasettet, ikke alle, ligger på datahotellet. Det er et viktig verktøy for oss i DeFi å få ut data. Så spør du Netato om jeg kan legge ut dataene, så er det kanskje litt tungvint og skal lage et API, og det er masse arbeid, og vi må, jeg har ikke tid. Så da har vi senket testen betraktelig med at jeg bare kan sende oss rekkenark, og så legger vi det ut på datahotellet. Du får et API på datasettet. Vi har også en webfrontend på datahotellet, så du kan inn og bla i datasettet. Jeg velger å kikke på det før du går inn i JSON eller XML. Og også greit for deg som ikke programmerer. Vi har mange som går inn på datahotellet, laster ned CSV-versjonen og åpner det i Excel og jobber med det derfor. Så her er enhetsregisteret, så vi kan laste ned CSV, få Excel, og du kan også søke på den, som du ser der, eller legge ned et filter, for eksempel vis kun organisasjoner med organisasjonsform AS, eller enkeltmannsforetak, lignende. API får du ut i både CSV, JSON, JSONP, YAML og XML. Da er det noe paginering på. Men du kan laste ned hele datasettet i et JAFS i CSV-format. Litt sånn teknisk løsning. Det er Lucene søketeknologi i botten der. Det er på CSV-fil med metadata. Så med Lucene så tåler det ganske mye juling, så man kan bruke det til type-ahead på webskjema. Den enhetsregistersøket som dere så i start med webskjema, det var direkte på data mot datahotellet. Ingen registrering, API-nøkler eller noe som helst for brukere. Og det er åpen kjeldekode hvis dere setter opp selv eller skjønner nærmere på det. Så, siden dere gjerne litt oversnittet teknisk publikum, så tok jeg meg litt på API-en og syntaksen der. Det er et par ting der som kan være litt interessante, som vi dessverre ikke har dokumentert godt nok på nettsiden. Den grunnleggende syntaksen er hotel.defi.no/api/format/dataset. For eksempel /json, også bregg i nettsregister. Så får du ut JSON-klumpen med datene, paginert da. Men hvis du gjør et søk eller filtrere, så får du gjerne ut mye færre resultat. Skal du hente ut hele greiene paginert, så er det 10.000 paginere. Ja, det er over 1 million oppføringer i enhetsregister, så det vil du gjerne ikke gjøre. Du kan også hente ut metadata på et datasett. Har du stien til datasettet, slenger på meta på slutten, så får du ut navnet på det, og også updated. Noen som kjenner igjen det tallet? Unix timestamp, yes. Så da kan du se når tid det siste var oppdatert. På datahotellet så er det to typer datasett. Det ene er lagt inn manuelt, og det andre er det en automatisk jobb som oppdaterer det med en viss frekvens. Enten en gang i kvarteret for noen interne DeFi-datasett, eller en gang i døgnet for Brønnøysund, eller en gang i morgen for noen andre datasett. Men det er timestamp på de aller fleste, sånn at du kan se om det er oppdatert eller ikke. Det ligger også i HTTP-headerene for deg som vil bruke det. Så kan du også hente ut feltdefinisjonen på et datasett. Så her er short name, som korresponderer med
kolonneoverskrifter i CSV-filen. Og så står det da beskrivelse hvis, av hva dette feltet betyr, hva dataene den betyr. Men også groupable og searchable. Sånn at når du gjør et søk med API eller webfronten, så kan du slå opp her og finne ut hva slags felt er den faktiske søk i. Og hva slags felt kan du legge på som parameter. For eksempel spørsmålstegn, organisasjonsform eller ikke AS. Og det ser du lenger ned i lista at det er mulig. Så det er litt nyttig, da vet du hva parameter som er mulig på det enkelte datasett. Og du kan også liste opp alle sammen som er i datatellet. Tilbake igjen når det står datasetten her. Denne her? Da er jeg ikke veldig maskinlesbart. Hva slags del er det? Altså hvis du skal i en maskin som da leser inn hele NS register uten og utmatter du seg til at det er NS register, så går det ikke an om et organisasjonsnummer er et nysiffra tall. Nei, altså det er ikke lenka data. Vi har ikke sånne type metadata. Men du kan hente ut det som beskrives sånn maskinelt. Jo, men da får du en menneskelig lesbar beskrivelse. Ja, men den kan du da for eksempel vise frem. Men hvis du vil da kunne gå gjennom hele datasettet og bare oppdage hvor finnes det organisasjonsnummer, så er ikke støtte for det slik det er i dag. Da må du gjerne ha noe URI-er som peker til at dette er her er data av denne typen, som du vet, organisasjonsnummer. Så. Det er greit å søke på en plass der, så her er dette et nysiffratall, og neste på navn, det er et stedstreng. Vi har ikke det slik det er en arbeidsdata. Av og til er det noe arbeid med å sørge for å få såpass mye metadata. Hvorfor er det informasjon som er viktig å få? Nei, vi skal gjøre det inn i databasen og sånt. Og prøve å... Automatisk lage skjema og sånt, ja. Ja. Da kan vi liste opp alle sammen. Og det finnes i alle fall tre klienter for datahotellet, som jeg vet om. DeFi har lagt ut en Java-klient som en bruker i produksjon internt. Og det finnes for Node.js og Ruby fra tredjeparter. To ting var litt om på datahotellet. Vi har ikke noe oppe tidsgaranti. Datahotellet er ikke en nasjonal felleskomponent eller noe slikt. Så det går ned av og til, men vi har ganske god oppe tid. Men straks det er nede, så får vi e-post fra et par store aktører som har integrasjoner. Det gjør vi. Du kan gå rett inn på datahotellet og slå opp data. Husk å alltid sjekke datasettet på Datanorge.no, for det er der det står informasjon om kontaktinfo, om det er et utdatert datasett, lisens og gjelde, og liknande. Det får du ikke opp når du er kun inn i datahotellet. Så, når du har fått seg noen data skal bruke det, så er det jo norsk lisens for offentlig data, som er standard lisens i Norge. Men det er også mange som bruker Creative Commons med attribusjon. Men det er jo mer kjent internasjonalt, så for deg som får for eksempel Vegvesenet, Kartverket og Meteorologisk institutt, så har de gjerne lagt ut dataene om begge lisenser. Jeg kan anbefale å lese lisensteksten på NLOD. Den er faktisk ganske kort, og det har en versjon med kommentarer innimellom som forklarer litt hva er meningen her. Navngiving av kjelde, det er den minimumskravet, og det ser jeg dessverre ikke blir gjort så ofte som kanskje kunne ønske. Enten så har datautgiveren oppgitt vi vil bli navngitt på denne måten, hvis ikke så er det en standard formular inn i lisensen. Innehold der data fra navnet på etaten under NLOD-lisens. Helt grunnleggende. Så hvorfor skal en drive og dele med og navn i og styre på offentlige data og har betalt for deg og skal til seg det? En veldig god grunn til det er å synliggjøre at du bruker
åpne data for offentlige, som en etat har brukt tid på å legge ut. Det er klart, jeg skal jo legge ut dataene, er jo forventet. Men det er veldig nyttig å få synliggjort at det blir brukt, så jeg kan vise frem meg gode dømer. Kanskje få det prioritert, få arbeidet med åpne data prioritert enda litt høyere internt i organisasjonen. Så hvis dere har noe dere har brukt, husk navngivning av kjelder, og ikke minst registrere på datanorge. For det er også veldig nyttig for arbeidet i DeFi å ha de gode eksempler som vi kan vise frem, om vi skal få enda flere data til å åpne opp. Også det med skillene på lisens på data og vilkår for API-ene. For eksempel et av kollektivtrafikkselskapet har som vilkår på sitt API for samtidsdata at du ikke, at sluttbrukerapplikasjonen ikke går direkte på API-en. Det har ikke det kapasitetet. Så da må du hente det inn til din egen server og så distribuere det til for eksempel mobilapplikasjoner. Ja, vilkår da opinion. Jeg skal ikke fremstille som en anbefaling at den bruker datene. Det har vi vært borte, og plutselig fikk vi masse henvendelser i DeFi. Også at vi ikke skal villeie, fordreie eller feilrepresentere data. Det er begge de to delene er det for ekstremt få tilfeller av problemer. Og med forståelsen at lisensgivere foreskriver seg ansvar for kvaliteten på dataene. Det er det som står i lisensen, men i praksis så vil jeg sørge for at kvaliteten er god til å oppdatere. Siden jeg har jo litt med renommé til organisasjonen å gjøre, og at den, når jeg først legger ut dataene, så vil jeg at det skal bli brukt. Og, ja. Jeg har ikke lyst til å ta ansvaret for elektroniske filer som clasher de her. Ja, jeg tror akkurat på det punktet så har vel kartverket noen krav som de ikke kan slippe unna, for å si det sånn, hvis det er problemer med kvalitet. Eller det er at de ser sine egne fordeler av å ha kvalitet på dataene, men de kan ikke ta ansvar for konsekvensene av eventuelle feil i dataene. Ja. Men det er jo det er flest som vil prøve å rette det opp, så kjapt det kan da. Du har kjørt inn på GPS-en også en gang timen for tidlig, så du kan ikke komme til kartverket eller VPS-en og plage igjen litt på. GPS-en er jo USA, så det vet ikke da. Det var altså mer sånn semitrailer som kjører inn på en verneverdig vei som ikke er oppdatert siden 18, som ikke forbedrer siden 18-årtallet, ja, og setter seg fast. Du pleier seg ikke så. Hæ? Ja. I de fleste sånne tilfeller så, står det i dataen at det regner dårlig, men da er det vei som bruker dataen via det som som har mistet det som da har det, omkring det på veien. Det er jo av og til noen som bruker dataene litt feil, men så lager du en sånn app da, som sender deg inn på alle verdige veiene, ligger ute i App Store. Hvor mange stjerner tror du den appen får? Ja, eller blir veldig få, kanskje 0 eller 1 eller hva som er minste. Når du har fått så få stjerner, så er det jo bare fjerner. Det er jo ikke. Nei, for det er ikke den fjorden vei. Poeng. Masse incentiv inn i bygget her. Litt om hva gjør du hvis du har taget data som ikke er lagt ut som åpne data slik at du bare kan hente deg. Da kan du be om innsyn og få utlevert data. Jeg kan anbefale å se på litt annet gjelder på mimesbrunn.no. Det er en nettstad der du kan be om innsyn, og så blir svaret offentlig tilgjengelig på nettstaden. Da kan du bla i innsyn som andre har gjort, og så kan du også se hvordan det har formulert seg i sine innsynsbegjæringer, og hvordan det har følt opp disse her, for eksempel sendt påmeldinger. Og da sender de, da har de et par standardtekster, virker det sånn, der de siterer lovene og reglene, og
avgöra hos civilombudsmannen om att du helst ska svara inom 3 dagar och så vidare. Men det är bra skrivet och samtidigt höfligt. Eller, en kan läsa av informationen på sin webscraping, men då vill jag tillgå att den då avtalar med staten. Det kan ju hända du får lov till att det är greit för dig så länge du inte crashar en webserver, och för det har rätt och slett inte kapacitet till att tillrättelägga datan eller laga API, slik det är nu. Så hva lover retningslinjer finns det når det gjelder åpen data? Du har PCI-direktivet fra EU som kommer i 2003 og oppdatering 2013. PCI står altså for Public Sector Information, men åpne data klinger jo enda bedre. Og det er da implementert i offentlige lover i Norge. Så har du digitaliseringsrundskrivet, så hovedsakelig gjelder for statlig sektor, og retningslinjer med tilgjengelig med offentlige data, som er oppskrift med hvordan jeg bygger frem og legger og gjør det tilgjengelige. Offentlige loven. Her står det paragraf 9, hvor dette krever innsyn i sammenstilling på databasen. At du kan gjøre innsyn i elektronisk lagret informasjon i databaser, dersom sammenstillingen kan gjøres med enkle framgangsmåter. Og da er det jo litt åpen for tolking. Og en rapport om offentlig lov som kom ut siste halvåret, da er det jo noen journalister som har påpekt at her er det litt problem. Informasjon som vi ville fått tilgang til i papirformat er nå ikke tilgjengelig, fordi det er ikke enkle framgangsmåter. Men offentlige lover kommer også til å bli oppdatert liggende til i løpet av året der det er mer trykk på at du kan få utlevert i maskinlesbare format. Men det er ikke alltid det kan slippe unna med enkle framgangsmåter heller. I digitaliseringsrundskrivet så er det to punkter. At verksamhet skal gjøre egnet informasjon tilgjengelig i maskinlesbare format. Så egnet informasjon er igjen åpen for tolking, så en soft law, kan du si her. Men når den etablerer eller oppgraderer fagsystem eller digitale tjenester, så skal den legge til rette for at data kan gjøres tilgjengelig i maskinlesbare format. At det er mulig å hente ut dataene når du har et API. Om du ikke gjør det tilgjengelig som åpen data for allmennheten, med en gang så skal det i hvert fall legges til rette teknisk. Slik at ikke det blir en sånn stor jobb i etterkant. Og dette har stått i digitaliseringsrundskrivet nå i flere år. Så tanken er jo på sikt at offentlig sektor kun skal ha IT-system der du faktisk kan få ut dataene når behovet melder seg eller det kommer nye behov i fremtiden. Så hvis du bør med innsyn i et relativt nytt system, og det sier ikke kan gjøres med enkle framgangsmåter, så må du gjerne prøve en gang til. For da betyr det at de ikke har fulgt digitaliseringsrundskrivet med at det skal legges til rette for at du kan hente ut data. Så det kan være et bra oppspå. Hva vanlige motargument møter du? Kanskje dere har hørt noen av disse. Kvaliteten er ikke god nok. Det er fare for mistolking, misbruk. Det er kostbart og ressurskrevende. Du har inntjeningskrav. Det er vanlige motargument, innvendinger og bekymringer som vi hører fra etater vi snakker med. Og vi skjønner jo godt det har disse, men kvaliteten er ikke god nok. Da er det ofte at vi har det perfekt før vi legger ut. Men av og til mener jeg at dataen ikke er god nok, men jeg bruker det samtidig selv til rapporter og internbøk, og da er det god nok til å bli lagt ut. Det er viktig at den får ut dataene, og så jobber videre med å forbedre det. Og da er jo da det punktet om å ikke ta ansvar for kvaliteten på dataene, i hvert fall i lisensen. Mistolking.
erfaringen från meteorologiska institut är att de som brukar datorna är villiga att sätta sig in i avancerade data. Alltså, meteorologi det är ju tre dimensioner plus tid och ett stort fagdomän. Men folk har brukt mycket tid att sätta sig in på det och brukt det korrekt. Missbruk är också begränsat. Inte lite, jag har inte några exempel. Kostbart och resurskrävande. Då ser vi också att den tänker lite för avancerat. Nu ska vi sätta upp en API och en hel stack och göra det komplicerat. Men du kan börja med att lägga ut filer för nedlastning. Eller lägga ut via DIFs datorhotell. Så, lite så det är på sliderna. Jag var inne på det med misstolkning, att vidarebrukare är avhängiga av tillit, och inte minst brukare som framläs finns. Ja, feilaktig framställning är brott på licensen, så då gäller inte licensen faktiskt, hvis du läser noe mer. Och det är att det är kostbart. I någon tillfälle så kan jag publicera data och kanske avlasta tiden du brukar på att behandla insynskrav. Ut datan. Och inträningskrav är lite mer komplicerat igen, då man gärna ditt överordnade organ, departementet som äger din etat, in och gör något om på det. Hvis kartvägar då åpnar upp resten av datan som vi tar betalt för idag, så försvinner ju inträningar och du vill ju inte hamna i en situation där de må nedbemanna och inte längre ha kapacitet till att hålla datan med lika. Det går ju heller inte. Så det tar jag väldigt tid. Och mycket av det handlar om kulturändring. Får organisationerna gå från att tänka att dessa data är mina till att detta är data jag förvaltar på vägna av samfunnet. Och som alla inbyggare har en rätt till att kunna vidarebruka. Så här är ett exempel från Oslo med kollektivtrafikselskapet där, Ruta. Där var ett avisuppslag. Detta gör inte Google bara oss. Jag vill inte leverera ut data så att du kan söka på kollektivtrafik i Google Maps. Sen har jag samtidstrafikdata till alla. Lite inne i bilden här så var en liten folkaktion om att få datan att öppna och många ivriga brukare. Så det hjälper definitivt. På att det är brukare som spör efter datan och inte bara DeFi. Ja. Det är lite sån intressant att det är sån nej, du vill bruka det, vilket som nej, någon från Norge kan bruka det. Det är liksom när argumentet är att Google kan bruka det istället för att någon i Norge kan bruka det. Ja, så det blir sån. Det är lite forskjelliga argument här, men det är liksom så andra och stora stycke utländska sällskap ni må passa oss på det. Så hvis ja. Hvis jag tolkar den överskriften där riktigt så handlar det mer om det att tolka datan riktigt i kontext. Ja. Det var en bekymring, men det är nog när jag först exporterade data till Google så såg jag att det var egentligen väldigt god resultat. Vi sa det som jag snackade med oss ute. Men såklart satt du lite inne och tar det steget. Man ska inte se sig blind på Google Maps heller, själv om det är väldigt utbrett. Det var en stor by i Europa, så nu var jag ivrig att få ut Google Maps, så de gav Google egenrätt på datan i många år. Bare inte några ut samma. Ja, flygfoto. De delte ut bilder till Google för att inbyggarna ska ha bättre flygfoto över kommunen. Så bare i data til Google og ikke lov til noe man får ikke shoppe. Det var bare Google som lov til. Så nå, for du har en norske tjeneste der du kan se det, men da får ikke du deg bilder? Nei. Jeg visste ikke om. Og det er sånn vi i Felix skal disse på. Det var noen år siden, så det er bilder jeg har med noen som har. De hadde sine, det var på Bergenskart, fikk du se deg, og på Google Maps. Ja. Ikke på Norge bilder eller noe sånt. Så det bästa du hade det var fra, som du kunde bruka vidare, den var
av Microsoft, men de var ju inte just det i forhold til høyre. Ja, så det er jo bommet på noen meter og alt det. Bing hadde også et prosjekt med FIFOTO, ja. Ja, men de var ikke just det. Nei, og det var ikke, det var så bra. Jeg skjønner bare, men da legger vi ut åpent. Så, etterlyse datasett. Da kan du så klart ta kontakt med oss I DeFi. Her lagde vi I høst en litt provisorisk løsning med et åpent Google-dokument, der vi fører opp liste over de åpne innspillene vi har fått via sosiale medier, og legger på kommentarene på hva står det med de datasettene. Så det går an å legge inn forslag, eller sjekke om noen andre allerede har spurt etter det. Svarte dere på spørsmålet litt om Jesper? Ja. Supert. Ja, og ikke minst har du laget noen overnatter. Registrer det gjerne. Vi liker å bruke det, og det blir lest på datanummer.no. Og folk alltid fra departementet til folk som driver innovasjon. Så, siste bolken. Nå har vi blitt bra med tida, men... Ja. Hva som skjer, DeFi, hva vi gjør med åpne data, både generelt og konkrete prosjekt og tiltak vi driver med akkurat nå. Status I Norge, hvordan det står med tilgjengelige data, interesse og bruk, og hva datasett på vei. Og litt internasjonalt og et par kommende arrangement. Så dette litt generelt hva vi I DeFi driver med, drifter den nasjonale portalen. Pådriver for å få ut flere datasett, pådriver for å bruke data. Vi råder å bruke støtte til på portalen, og råd til etater som kontakter oss og diskuterer hvordan vi får ut data. Så har vi en visjon, den på Twitter-bioen vår, om at deling av data skal bli en integrert del av hvordan offentlig sektor handsamer informasjon, utvikler løsninger, og leverer tjenester. Det blir en del av det vanlige arbeidet. Sånn som det nå, så det ofte at åpne data en litt separat greie du gjør I tillegg. Eller du går inn etterpå og så åpner opp dataene. Men da håper jeg at det kommer mer inn I vanlige prosessene, slik som for eksempel anskaffelser. Når du kjøper inn et nytt IT-system, at du ikke gir leverandøren rettigheter og egenskaper til dataene dine, eller at du får tilgjengelighet API I stedet for å måtte gå inn I ettertid og betale dyre dommer for ekstra funksjonalitet og hente ut data. Her ser dere stå der I Norge nå, siden Datanorge.no åpnet I 2011. Blå her datasett, der vi oppe I 1590 datasett cirka, og fordelt på cirka 80 ulike organisasjoner. Noen døme på datasett som publisert siden 2015 til nå, opptil fra husdyr, registeret av produksjonstilskott på jordbruksforetak for landbruksdirektorater, regnhandelsvirksomheter, postnummer fra posten, og postnummergrensene finner du hos kartverket. I Stavanger får du ut samtidsdata for utbussene. Kartverket har kommet med en del dybdedata og adresse. Det hadde et dataslepp I fjor, kartverket. Og 3D-modellen fikk dere se litt av I stand. Og bare et par veker siden så kom tilsyn med smilfjesordninger. Med tilsyn på spisesteder. Og det datasett som blir oppdatert hvert døgn. Vekst med ganske mye data. Verkstadregister. Godkjente bilverkstader. Hva godkjenningen har der. Da kan du sjekke om det har sertifiseringer I orden. Og yrkesklassifiseringer. Og Stavanger kommune også veldig på hugget med å få ut data. Og jobbe med smart cities. Jeg skal ha et vekeslangt hackathon nå om en 2-3 vekens tid. Der
säkert bli fin på massa spännande data med oss. Kommande datasett, Stavanger kommune, väldigt på hugget. Det är vi lika med. Oslo kommune har det i byrådserklaringen sin. Och det är också, vi har ett smart city-projekt. Vägvesenet kommer med data. På sikt kommer kanske dessa här cykeltällningarna där det är placeringar på vissa punkt. Och kanske aktionärregistret. Ja, det är därför det är spörsmålstegn. Det var en höring som var färdig nog för en vek sedan. Och det ligger ute på nätet nu. Och då är ett av förslagen att ha det som öppen data. Så kan det känna fram till ett annat spörsmål. Och då fick journalister insyn i hela aktionärregistret i höst. Så förde det till en del medieuppslag om stortingsrepresentanter. Och hur de har egenskaperna. Och har... Folk som jobbar i vägväsendet som bestämt vilka program som ska ha en bud. Så det är ju viktigt för genomsiktighet. Spørsmålet er om alle skal få tilgang til det, eller om journalister har en spesiell selve tilgang. Så er det mange andre, men det er også litt opp til de enkelte etatene når de kun gjør at de slipper datene. Så vi fikk 79 datasett i fjor, men det er også til sammen 80 verksender i statlig og kommunal sektor som har registrert opp datasett. Så det er absolutt potensial for flere. Det har vi plan for å få enda litt mer guffi. En god del av datasettet blir distribuert via datoteller. Her er første gangen vi syner denne fram offentlig. Så her er topp 15 datasett, hvem som har flest trafikk på API-kab. Og dette er totalt API-kab for hele 2015. Vi dobler vel trafikken på datahotellet til over 100 millioner kall i 2015 fra året før. Og det er nettsregister som er på toppen. I tillegg har du Elma, som er e-faktura-opplegg. Som också är väldigt populärt att integrera med och lagen koder och många andra. Det kan också vara värt att märka sig att det är ju inte alldeles så direkt integration. Många tar och lastar ner här datasetter och lägger in i sin egen databas. Så det är ju lite som tolkning av talet här, hur mycket trafik har ni egentligen. Och detta här som ligger på fjärde plats har ju helt klart mest nedlastningar. Så det är lite. Datanorge nå. Vi har et par hundre besøkere om dagen cirka. Gått opp mot 60.000 på 2015. Og det var cirka 1500 datasett, men det er bare 400 oppføringer. Cirka 400-500 på Datanorge nå. Og det er fordi at en del datasett, en del oppføringer, peker bare videre til deres egen portal. Og her er eksempel med Statistisk sentralbyrå. Her er en oppføring på datamagene. Klikker dere videre, så er det 350 datasett. Og grunnen til det er at de gidder ikke å gå inn og registrere 350 datasett. Det blir jo litt mye jobb for deg. Men vi har en løsning for det også, som vi jobber med. Det er datakataloger. Det är ett eget standard format för att beskriva en samling av datasett och utväxla den datakatalogen. Och där har vi ett projekt att testa en national infrastruktur där vi hostar in datakataloger för de olika verksamheterna och så visar det fram i datakatalogen. Kort förklarat, där kan lägga ut sin egen datakatalog, DKAT, där nere. Eller det kan göra som för och registrera manuellt på datalogen. Så går det in i ett national databas här som jag så kan bruka till att visa det på datalogen och i en fälles datakatalog och vidare till EU sin dataportal eller
andre tjenester. Og litt av tanken her jo at jeg skal ikke bare beskrive åpne data, men alle dataene jeg har. Data som ikke enda publisert, som du kanskje vil spørre etter, eller data som jeg ikke kan publisere, som jeg lukker. Men da vet du hvor disse dataene ligger. Og selv om et datasett er lukket, så kan jeg nå kan få ut deler av det, at det kan åpnes opp. Ny data nå gjennom, da er planen å sette den infrastrukturen i drift, slik at da vil dykke opp ganske mange flere oppføringer på data nå gjennom, lettere å finne det datasettet det var. Og at vi gjør en del forberedninger på data nå gjennom, og så har vi en plan om å synliggjøre hvem som publiserer og ikke. Vi har vist frem hvem som omfatter av digitaliseringsrundskrivet, og så fargelegger da hvem har publisert noe på data.no, hvem har oppføringer av, og hvem har ikke det. Da vil det jo straks bli mye mer synlig hvem som ikke har publisert. Og det håper vi kan gi litt mer fytt på sakene. Da tar vi gjerne imot innspill på ny data nå gjennom. Har du noe du saknar i dagens, på dagens nettstad, så tar vi gjerne imot tips. Vi spurte på Twitter her, men eneste innspill vi fikk var noen som så en skrivefeil i en mock-up vi hadde. Så det ble det der. Kort, internasjonalt. Her er Global Open Data Index fra en ideell organisasjon som står bak det. Det er gjort som en nettdugnad. Norge har falt ned de siste par årene. Og det er 10-12 ulike kategorier. Det Norge får trekk for er valgresultat, vannkvalitet, offentlige utgifter, lover og anskaffelser. Så det ligger en nærmere analyse av det på data.norge for de som er interessert i det. Og ellers er vi i DIFI med i internasjonalt arbeid. Et prosjekt som heter Share PSI. Og nå er det i sluttfasen å lage best practices. Dere ser noen eksempler av deg på høyre side her. Det er under kategorien format, tilby bulknedlasting, tilby data i ulike format, og så er hvert av disse utdyper, så er det mange ulike kategorier. Målgrupper for disse best practices er jo public sector bodies, offentlige organisasjoner, men også de som er interessert i de offentlige organisasjonene. Så det kan si noe litt om hva dere kan forvente av deg. Ellers, andre aktiviteter. Vi skal revidere veilederen og denne standarden. Et par kjappe spordommer. Smart cities er veldig mye inn, så da kommer det til å skje en del mer. Samtykkebasert deling, som nevnt, og lokale dataportaler. Du ikke bare har data.norge ennå, men du har egen portal, for eksempel Statens vegvesen, kanskje, eller en portal, egen portal for Stavanger, eller Oslo, eller Bergen. Sjefen i kartverket sa det at å dele data, det ikke det samme som at det blir brukt. Så, derfor har vi i DIFI også en pådriverrolle, og det det mange som gjør med sin data, at de er ute og tilrettelegger med god informasjon, dokumentasjon, støtteverktøy, eksempel, og ikke minst arrangement. Så her er det bare et par veker til. Det skal være et fish hackathon, som vi med å bidra litt på. Det et globalt arrangement som den amerikanske ambassaden, eller USA står bak med, med den amerikanske ambassaden i Oslo, i spissen av Norge. Da er det på vel 40 lokasjoner rundt om i hele verden samtidig, og da skal den ut på forskningsstasjonen. Så jeg trekker turen og håper kanskje å se noen av dere da. Hvis ikke det passer, så arrangerer vi i dag med kartverket Hack4NO i slutten av oktober. Det er hos kartverket på Hønefoss.
här i slutet av oktober, så vi flyttar lite med att vi skulle kalla det Hackoween och pynta lite. Det får vi köra om. Bara köpa bilder från i fjol med både många chefer och en statsråd som ser på 3D-printing. Halva hackathonen, 250 stycken i fjol, halvparten var juniorhack, halvparten var vanlig hackathon, voksen hack om du vill. Så det var ju många som nyttade anledningen till att göra till en familjehandling. De tog turen och tog med ungarna. Så de printade en del forskjellige. Och här ser dere en grupp voksen hackare med chefen för den nationella rutedatabanken som sitter och pönskar på en idé. Och i förkant av hackathonen i fjol så tog Kraftverket och lagde denna tjänsten där du kan ta ett utsnitt av Norge och exportera det till Minecraft-format och gå runt in i Minecraft. Så då en liten konkurrens till dere. Ser dere hur detta är? Men du flyttar bara på den ena typen av Minecraft. Okej. Kartverket ska ha ett intern hackathon nu om 2 veckor där de ska uppgradera den där plantan. Så det är det vi tar till sig innovation och nyskapning också internt. Så då har satt en hel gäng av juniorer som jag kan anbefala att gå in på Hackfinder och se videon från i fjol, intervju med många ungdomar som berättar om hur det är gatt att driva med Minecraft om du är ung, men om du är 40 år så blir det lite rart. Chatten med Hackfinder, Norges konkurranse. Då kan du kvalificera dig till att gå vidare. 2 spår, enten generellt på hackathonen eller ett eget kulturspår. Och då är Jären med att delta på Hackfinder. Så om du vill köra på Hackfinder så bara gå in på nettsidan. Registrera e-postadressen så får du mer information framåt sommaren med ett klart så programmet blir klart. Så det är lite uppsummert. Jag går igenom vad open data är, massa dömer, hur man kan bruka det, få tak i det som inte är och lite vad som sker med open data. Jag har brukt mycket kort tid igen. I alla fall datan har gärna kan efterlysa datasett på det dokumentet som dere så. Så finns det ett par grupper, særlig her i Bergen. En gruppe på Facebook og en på meetup.com. Jeg var med og startet begge to før jeg begynte DeFi, og så flyttet jeg fra Bergen. Så da er det litt opp til deg i Bergen hva som skjer videre. Nå har jeg fått en del grupper og kan nå folk. Da jag har kikat på om det räcker några spörsmål om hur det flexibla biblioteket är. Ett spörsmål. Ja. Kan man, ja. Det är vanskeligt att jobba mot potentiella datorlärare. Det är välvilja eller det är motvilja? Det är en god spörsmål. Det varierar. I en del organisationer har du kanske en avdelning som är väldigt positiva, medan andra avdelningar, typiskt de som har huvudansvar för data och SFA, är mer skeptiska. Och så går det på resurser och prioriteringar. Så det är inte alltid bara viljan det står på, men någon är mer skeptiska. Det är ett par som är väldigt vanskliga. Men ja, det varierar. Det finns många gånger positiva. Så. Ja, jag blir med vidare om liksom, det slår en prata om. Vad är gränserna för vad är det som är offentliga data? Jag tänker att delvis på till exempel det som pågår på universitetet, delvis finansierat av staten eller Japan universitetet. Vad krävs det till exempel av offentlighet med hänsyn till data där? Ja, forskning är forskningsdata, visst är det du tänker på? Mm. Visst är forskningsdata du tänker på, ja. Ja. Så är det ett område vi satsar mer på. Norsk forskningsråd är inne och lägger föringar på att det ska göras tillgängligt. Jag kan ta ut till att det är enkelte tidskrifter som då kräver att data ska vara tillgängliga. Men det gäller långt för alla, men det är en trend i den rättningen. Det
Det är absolut. Och det är ju kämpeviktigt för att kunna etablera forskning också. Ja. Eller bygga vidare på den. Det som har varit traditionellt i till exempel i USA, att det är